Agroteknik 2015, det har vært det vi ønsket det skulle bli. En arena hvor bønder og vordende bønder kan treffes, og hvor vi også kan treffe forbrukere som ønsker å få et innsyn i hva norsk landbruk faktisk dreier seg om. Og publikumstilslutningen har jo vært meget stor, og høyst sannsynlig blir det den største vi har hatt noen gang. Vi er kjempefornøyd. Det har vært rekorder på alle områder. Totalt sett så har det kommet inn mange, mange flere mennesker hver dag enn i fjor, eller for tre år siden. Og for felleskjøpet så har det bare vært rekord på rekord hele tiden. Vi selger mer varer overalt, og ikke minst i butikken, og vi har delt ut mange flere tusen boller enn vi delte ut for tre år siden. Bøndene er jo nå veldig interessert i å satse. De investerer, de bygger nytt, de utvider, de engasjerer seg, og de engasjerer seg ikke minst i tilleggsnæringer, som har utgangspunkt i ressursene på den gården de har. Så dette synes jeg ser rimelig lyst ut. Og når vi også da har vært på Ung Bondesamling og hører den optimismen, opplever den gløden som er i den forsamlingen, så tror jeg dette kommer til å gå rimelig bra. Nei, det har vært en kjempestor messe og så mye folk, og jeg synes særlig at det er et stort generasjonsskifte. Jeg ser så mange unge folk her i dag, så jeg tenker at det er bra trøkk i Norge nå, det er det. Det er ingen selvfølge at ting har blitt som det har blitt, og mange av dere kommer kanskje til å oppleve ting. Det å være årets unge bonde 2014 har vært kjempespennende, og jeg har møtt så mye fantastiske folk det året her, og det er det som faktisk har vært den flotteste opplevelsen. Alle de flotte folka som er med å gjøre Norge frodig, det er knallbra. Det viktigste budskapet jeg har gitt i dag er vel egentlig bare å kjøre på. Og det er jo litt sånn at hvis du ikke gir noe som du på en måte har lyst til, eller bare utsetter det, eller kanskje aldri gjør det, så kommer du til å angre på det. Jeg vet ikke om jeg fikk fram noe sånt budskap, men budskapet mitt er jo at jeg må bli litt, sånn, litt stolt av bonde. Det er kule folk, altså. Det ordner alltid opp på deg. Når vi ser alle de menneskene som går rundt her, og hvor lang tid de bruker på messen, og hvor interessert de er, så er det helt klart at fremtiden ser veldig, veldig lys ut for norsk landbruk.